Vi har allerede fått en liten forsmak av våren og karavanfolket som har lagt i dvale på vei ut av den nå, Frank. Er det hektiske dager for dere nå? Ja, nå er det bånn gass og tralala, sola skinner og alt er bare lykkelig vi nå, så den her skal leveres nå til Østlandet faktisk, så vi må klargjøre nå, det er bånn gass. Ja, hvordan merker du at det er vinterdvalen over? Sola skinner, snøen begynner å forsvinne, vi er jo heldige her på Vestlandet hvor vi har lite snø, men for all del, folk gleder seg nå, virkelig, til sesongen starter. Ja, snøen har smeltet, du slipper å måke snø av alle bilene som står ute om vinteren, men de tåler vel godt det? Tåler godt å stå ute om vinteren. Biler i dag er beregnet for helårsbruk, folk kjøper vinterdekk, de bruker dem hele året, på ski, på Rørosmartna, hvor som helst, de tåler godt kuldegrader. Og vi vet jo det at folk her i Møre og Romsdal er ekstremt glad i å kjøpe bobiler. Hvor mange er det som er ute på jul og vinteren, sånn prosentvis? Jeg vil tippe, uten at jeg vet det her sikkert, men jeg vil tippe at det er i hvert fall en 30-40% som bruker bilen sin aktivt hele året. Halløysen, Vidar. Hvor går det her? Er det klart snart? Ja, det er klart nå. Ja, her er vel en del ting som må sjekkes, Vidar, før du drar ut bilen fra vinterdvalet. Ja, du må sjekke at frostplugget er tette, og vanntanket er tette, og kranen er ikke leke. Er vi flinke til den som har bobil og tar en sånn sjekk etter vinteren? Nei, det er ikke det. Ofte er det leke. Ok, hva skader er sånt kan medføre da? Vannskader. Dyre ting? Det kan det være. Ja, hvor mye arbeid er å gå over en bobil da, etter han har stått den vinteren over, for å være sikker på at du kan legge ut på ferie til Tyskland for eksempel? Rundt en halvtime. Er det ting å berøre sjøl eller? Hvis du kan litt så. Finnes det en sånn sjekkliste vi kan gå inn og se en eller annen plass? Nei, vi har. Det er våres bruk. Mange som har hatt bobil, de har en helt klar formening om hva de ønsker seg. Førstegangskjøpere, de finner kanskje sin egen, sånn som de tenker. Så kanskje de går gjennom en og to biler før de finner helt optimalt det de etter hvert som bruker. De melder, oi, vi skulle hatt det, eller vi skulle hatt det, eller sånne ting. Men mange har en klar formening om hva de ønsker seg, da. Det tror jeg. Hva trender er det nå? Hva kundene, hva sunnmøringen spør etter i dag? Billigste bil? Nei, nei, det gjør de. Nei da. Sunnmøringen, eller generelt, vi selger jo bil over hele landet vi da. Og det finnes utallige mange meninger om hva som er bra og ikke bra løsning. Det finnes en fasit, og det er en selv. For du kan kjøpe kun bil til deg selv. Altså, noen sier at ja, du må midtstilt seng, nei, du må tverstilt, du må ha to med trapp imellom. Det er en fasit, og det er en selv. Ingen andre. Og for det er du som skal ha den. Og merker i dag, stort sett alle merker nyproduserte biler er flotte biler, gode biler. Og da er det litt forhandleren, ettermarked, hvor går man ned på det. Og så er det det med løsninger da, og fargevalg og sånne ting. Stort sett er alle merker bra i dag. Rett og slett. Skal vi flytte litt på dette her da, Ivar, sånn at vi blir klart til helga her. Det blir, når vi får mye besøk. Ellers er alt klart inni og ferdig vask. Supert. Ja, for det blir karavan her på helg på Horslet. Det blir det, vi knaller til, vi med en kjempe helg her. Så her blir det god tilbud og håpeligvis mye kjekk prat med kjekke bobilfolk. Ja, og det her er mye plass, Frank. Er det du som er grillsjef for helstekt gris? Og ja, her blir det lørdagsdans. Om det blir helstekt gris, det tør jeg ikke lov, men vi skal vel finne noen gode saker som folk skal få bit i. Vi blir jo her utover kvelden. Vi skal ta godt vare på dem som kommer her. Vi har gratis bobilparkering. Masse gode tilbud. Vi gir med, kjøper en ny bil, så får du med utstyr for 50 000. Vi har masse tilbud på utstyr. Og campingvogn ikke minst. Så vi gleder oss veldig til helga. Det skal bli rock'n'roll og tralala. Det er veldig sosial gjeng, denne karavanfolket. Veldig. Trivelige folk. Det er veldig kjekk bransje å være i. Det er her er drømmer som går i oppfyllelse. Det her er ikke noe man må ha, det er noe man ønsker seg en livsstil. Det er rett og slett ferieform og fritidsform som folk gjerne ønsker, og det er kjempekjekt å få være en del av den bransjen der. Du lover ikke helstekt gris, men du lover
God stemning. God stemning og grisebillige produkter.